Shalom og hjertelig velkommen til en ny direktesending fra Med Israel for fred. Endelig er vi tilbake igjen live, og det er kjempefint å ha deg med. NRKs giftige overskrifter, der angriperen blir offer, fortsetter. Palestina drept av israelsk soldat, skriver NRK. Og det skaper et inntrykk av at palestineren var offeret. En offiser i det israelske forsvaret og to væpnede palestinere ble drept i en skuddveksling nær sikkerhetsbarrieren mot Vestbredden natt til onsdag 14. september. Og i forrige uke var det to politibetjenter i Jaffa som hindret en stor massakre i Tel Aviv, da de oppdaget en person som oppførte seg mistenkelig. Israelske medier skrev i forrige uke at atomavtalen med Iran er skrinlagt. Det vil i tilfelle være en stor diplomatisk seier for Israel, men var avisrapportene kanskje for optimistiske? I denne sendingen får du se to helt nye MIF-filmer. Den ene filmen, hvor MIF-journalist Bjarte Bjellås avslører apartheid-løgnen, har premiere her og nå. Du blir den første som får se filmen, så følg nøye med og del denne sendingen til venner og familie, slik at de får det med seg. Og den andre filmen, hvor Christina Toledano Åsbrink forklarer sionismen, ble lansert for første gang på MIFs YouTube og Facebook i går kveld, og du får også se dette senere i sendingen. Hjertelig takk for at du følger MIFs sendinger. Og vi setter veldig stor pris på alle som liker, kommenterer og deler. Det er bare på den måten at MIFs materiale kan spre seg til andre og til nye. Så husk at du også kan stille spørsmål underveis, og jeg skal prøve å gi deg svar. Det skal også Bjarte Bjellås, som er med oss for å snakke om alle disse nyhetene som jeg har nevnt. Og som vanlig må vi takke sponsorene, og det er jo MIFs medlemmer. Så husk å bli medlem du også. Og aller først så vil jeg stille dere dagens spørsmål. Hva er din favorittby i Israel? Noen stemmer på Jerusalem, noen på Tel Aviv. Andre har andre favorittbyer, og jeg vil gjerne se mange svar i kommentarfeltet. God dag til Wilhelm fra Island, god dag til Helene som allerede har vært aktiv i kommentarfeltet. Nå vil vi at dere skriver hvilken by, for eksempel hvis du skulle måtte flytte til Israel og bo der resten av ditt liv, hvilken by ville du valgt? Bjørg skriver Jerusalem, og vi kan jo begynne med å ha med oss Bjarte Bjellås. Kanskje vi kan spørre deg også, Bjarte. Hva er din favorittby? Nei, jeg måtte nok kanskje gått for Tel Aviv da. Ja. Og ja, det spesielt å kunne bo med kysten og kunne bade i havet, det er jo en opplevelse i seg selv. Og jeg visste det er flott i Jerusalem, men det er jo ikke havet, så det hadde nok jeg savnet litt. Ja. Her er det Ingemar skriver Netanya, Reidar og Johannes, de stemmer også på Jerusalem. Vi vil ha... Og her strømmer det på. Jarle klarer ikke helt å bestemme seg med, om en favorittby, men han støtter deg, Bjarte. Tel Aviv skriver han først, og så Eilat. Han er nok glad i strender, men han har Jerusalem på tredjeplass. Så bare fortsett med å skrive hvilken favorittby, hva som er favorittbyen i Israel. Ja, Bjarte, vi må jo lokke med oss seerne videre med å fortelle litt om denne filmen som du har laget, og som har premiere i denne sendingen. Ja, ja, det er jo en video der jeg på en måte debatterer litt med meg selv, da, for å si det sånn. Så du ser jo tre versjoner med, kan avsløre såpass. Nei, vi ønsker jo å fenge folk med ulike typer videoer. Da må man jo fange folks oppmerksomhet, og da må man finne på noe filmtriks. Så det har vi gjort i denne videoen her, og jeg håper at mange vil se den og like den, og kanskje dele den med sine venner. For det som ligger bak er jo et budskap som er viktig å få fram. Og det er jo det at denne her apartheid-anklagen mot Israel, den er helt feilaktig. Det er en løgnanklage, og det ønsker vi å få fram på en litt morsom måte. Men
Før vi viser filmen, så la oss snakke litt om de siste dagers nyheter. Og en offiser i det israelske forsvaret og to væpne palestinere ble altså drept i en skuddveksling nå natt til onsdag. Og du kan forklare litt mer om hva som skjedde, Bjarte. Ja, det har jo vært urolig på Vestbredden de siste månedene. Vi hadde jo denne terrorbølgen mellom 22. mars og 5. mai. Det er 19 personer vi drepte i Israel i flere store terrorangrep. Og som følge av dette så har det israelske forsvaret iverksatt en stor antiterroroperasjon. Bryt bølgen, heter den på, hvis vi skal oversette den til norsk. Der man ønsker å slå ned på de terrorelementene som finnes på Vestbredden. Så i de siste månedene har det vært hundrevis, over 1000 personer som er blitt arrestert med mistanke om å ha bånd til ulike terrororganisasjoner. Det har vært konfiskert titalls våpen. Og i forbindelse med disse arrestasjonene har det også oppstått mange skyteepisoder og episoder der israelske soldater har blitt kastet bombe etter. Men det har som regel ikke israelske livet gått tapt. Nå var det en hendelse her, som du nevner, det var rett med denne sikkerhetsbarrieren som gjenger mellom Israel og Vestbredden. Etter denne terrorbølgen har man begynt å oppgradere denne her sikkerhetsbarrieren, for det er flere hål igjen som folk kunne komme igjennom, og det ønsker man nå tett igjen å hindre. Og israelske soldater så på overvåkingskamera at det var to mistenkelige personer som bevegte seg i nærheten av dette gjerdet, og det ble sendt ut en gruppe soldater for å se hva de holdt på med. Dessverre så hadde man ikke oppdaget at de personene var bevæpnet. Det hadde man ikke sett på overvåkingskamera. Så en av soldatene som kom veldig tett på de her personene, han var visst nok kun noen få meter ifra, og han oppdagte at de hadde våpen, og når han sa stopp, så begynte de å skyde, og det oppstod en stor skuddveksling der. Den israelske offiseren i 30-årene ble skutt og drept, og de to palestinske terroristerne ble skutt i skuddvekslinger som fulgte. Og en av de terroristene hadde en spesielt ansettelsesforhold. Ja, en av dem var offiser i de palestinske selvstyremyndighetens sikkerhetstjeneste. Takk. Og dette har jo Israels statsminister Yair Lapid kommentert i dag, at dette er en alvorlig eskalering. Dette er jo sikkerhetsstyrke som blir lønnet og støttet av det internasjonale samfunnet. Og at de da er terrorister og angriper israelske soldater, naturligvis en alvorlig sak. Kjære seere, nå ser jeg ifølge tallene her at vi allerede har 50-60 seere. Og hvis du nå er flink til å trykke på del, så kan dette spre seg til veldig mange andre bare i løpet av denne sendingen og utover ettermiddagen og kvelden. Så jeg håper virkelig at du trykker del. Og hvis du har også, hvis du ser på fra Facebook, så har du også mulighet for å dele i for eksempel en familiegruppe eller en interessegruppe som du er med i. Du trenger ikke nødvendigvis å dele det på din egen vegg, men prøv å finne noen venner som du tror kan være interessert i dette. Vi skal gå videre med nyheter, og det som jo kommer så utrolig lite frem i Norge, det er jo alle disse gangene der det går bra, der israelske sikkerhetsstyrker klarer å hindre terror. Og derfor så får vi jo ikke et riktig bilde av hvor intens viljen til å drepe jødiske kvinner og barn er hos alt for mange i disse militante palestinske gruppene. Og heldigvis så var det to heltemodige politibetjenter som gjorde en god jobb i Jaffa i forrige uke. Vil du fortelle mer om det, Bjarte? Ja, det var to politibetjente fra en enhet i politiet som heter Yassam. Hvis man hadde vært i Israel, så ser man ofte at de kjører rundt på motorsykkel. Og det er spesialtrent til å kunne oppdage litt sånn mistenkelig oppførsel. Det stod en person som stod med det her klokketårnet i Jaffa, et veldig kjent landemerke og turiststed, som sikkert veldig mange som har besøkt Israel har vært med.
Jeg var selv med dette klokketårnet nå i sommer. Og denne oppførselen til denne personen gjorde at politiet da stoppet han og ville ransake han. Og de spurte litt, har du papiret? Og han hadde ikke papiret, og de skjønte fort at dette var her var det noe som var mistenksomt. Så de ransaket han, og under ransakelsen ble det funnet en maskinpistol, i tillegg til to pipebomber som var fulgt med spiker. Og dette var da en 19 år gammel palestiner som hadde kommet seg ulovlig inn i Israel. Og i avhør så skal 19-åringen da ha innrømmet det, at planen var å finne et overfylt sted i Tel Aviv der han ville skyde og da fyre av de her to bomberne som var fulle med spiker. Så som politiet sier at de her to politifolkene, de forhindret en stor massakre. Ja, det var veldig bra at de fikk stansen. Veldig bra. Vi skal... Og dette kom jo samtidig som rapporten fra Shin Bet, Israels sikkerhetstjeneste, kom. Der de viste at de hadde avverget over 300 terrorangrep i løpet av det siste året. Ja. Mange selvmordsangrep og andre typer angrep som har blitt avverget. Så de sier jo hvor viktig den arbeidet Israel gjør med å... antiterrorvirksomheten, for som du nevner, så er det ikke viljen det stender på hos palestinske terrorister. Det er bare at Israel er gode til å kunne forsvare seg mot det. Mm. Ja, Bjarte, du skal være med oss videre i sendingen, og vi skal snakke om andre nyheter, men nå synes jeg at vi skal vise filmen din. Kjør på. Dette blir spennende, men... Når vi nå har fått mange nye seere, så vil jeg også at dere skal svare på dette spørsmålet. Hva er din favorittby i Israel? Så mens vi ser på... når vi nå har premiere for Bjarte Bjellås sin nye film, så svarer du på spørsmålet, og så skriv gjerne kommentarer om denne flotte filmen underveis, slik at flest mulig får det med seg. Skal vi se, nå er vi i gang, og filmen starter nå. En av mange anklager som rettes mot Israel, det er at landet er en apartheidstat. Israel er et apartheidregime. Der har ikke innbyggerne like rettigheter. Nei, hør nå her. Dette er tull. I Israel er alle innbyggerne like rettigheter. Ja, det er kanskje ikke alltid like enkelt å vite hvem du skal høre på. Men her er i alle fall noen ubestridelige fakta. Ordet apartheid er afrikansk og betyr... I Midtøsten har alle de arabiske landene, inkludert de palestinske selvstyremyndighetene på Vestbredden, ulik grad av apartheid-lignende tilstander. Visste du for eksempel at de palestinske selvstyremyndighetene er dødsstraff for å selge eiendom til jøder? Men til tross for systematiske menneskerettighetsbrudd og religiøs intoleranse i Midtøsten, så er det kun Israel, verdens eneste jødiske stat, som blir demonisert og stemplet som apartheid. Og mens jødene har blitt etnisk grenset fra hele den arabiske verden, så er araberne i Israel en stor minoritet på hele 20%. De har samme rettigheter som den jødiske majoriteten, og arabiske partier sitter i parlamentet, og de er også de regjeringer. Denne mannen er muslim og sitter som dommer i Israels høyesterett. Denne mannen er kristen araber og er ambassadør for staten Israel. Denne kvinnen er muslim og er kaptein i det israelske forsvaret. Og her ser vi det israelske fotballlandslaget, der arabere og jøde spiller side om side. Og dette er bare noen av utallige eksempler som viser sameksistens i Israel. Var det noen som sa apartheid? Ja, dette er gode eksempler på at apartheid-anklagen, den er løgn. Nei, dette beviser ingenting. Det er mange organisasjoner som sier det er apartheid i Israel. Svertekampanjen for å fremstille Israel som en apartheid-stat, den er ikke ny. Den startet allerede under den kalde krigen med KGB og var finansiert av kommunisterne. Kommuniststatens anti-israelske agenda handler om å bygge allianse og bånd med den arabiske verden. Mange av anklagene mot Israel henger igjen fra denne tida, og er en ideologisk lapskaus mellom kommunisme, arabisk nasjonalisme og islamisme. Men apartheid-anklagen mot Israel, den er ikke noe annet enn en oppkonstruert løgn. Det sier Benjamin på grunn, som var en god venn med Nelson Mandela, og var en av de som kjempet mot apartheid i Sør-Afrika. Så husk det. En løgn blir ikke sannhet, selv om man blir gjentatt mange ganger. Hjelp oss å spre dette budskapet. Del denne videoen.
Ja, det var Bjarte sin nye film. Så den kommer til å komme som et sånn enkeltstående klipp både på YouTube og Facebook, sannsynligvis i løpet av kvelden i dag. Så pass på da at du deler det. Og Bente har allerede gitt et hjerte. Jeg tror at folk er veldig fornøyd med denne filmen, Bjarte. Ja, vi får håpe det, og så hvis dette viser seg å fungere, så blir det kanskje et tema vi kommer til å spille litt videre på og lage litt flere videoer med andre temaer. Ja. Kai skriver veldig bra, og det er det. Det er så bra å fortelle disse historiene på en måte som tenåringer og andre kan forstå og ha tid nok til å, attention nok, som det heter på nynorsk, til å få noe ut av. Så det er spennende å se hvordan vi kan utvikle det videre. Og det er så ironisk dette her med at noen nå, liksom i 2022, oppdager at Israel er en apartheidstat når Israel ble anklaget for det på 60- og 70-tallet av kommunistene. Det er helt sprøtt. Ja, er det noe mer du vil si om denne filmen før vi går videre med nyheter? Nei, men som du nevner så blir det jo publisert da i ulike sosiale kanaler nå i løpet av kvelden eller helgen i alle fall, så det er bare å dele videre med venner og bekjente. Ja. Ja, så i denne voldsbølgen som hele tiden kan koke under overflaten og av og til blir veldig synlig, så er det jo sånn at NRK ikke kan friskmeldes. De begår fortsatt overtramp. Og du satte søkelyset på en sånn typisk feil som de gjør i en artikkel som du skrev på mif.no i forrige uke. Kan du fortelle litt om det? Ja, overskriften her var jo NRKs giftige overskrifter der angriper og blir offer fortsetter. Og det handler jo det om at overskriften som på NRK, det var jo det at en palestiner drept av israelsk soldat på Vestbredden. Og den samme overskriften, den ruller jo over skjermen på nyhetssendingene. Det kommer jo en rød tekst ofte under sendingene med bare en liten nyhetsoppdatering. Og der stod det jo palestiner drept av israelsk soldat på Vestbredden. Og en sånn overskrift skaper jo et inntrykk av at det er palestineren som offer og soldaten som var gjerningspersonen. Men sannheten her var jo at palestineren da angrep en israelsk soldat med en hammer, prøvde å slå han i hodet, og hadde jo en kniv, så som soldaten sa, hvis han hadde blitt svimt av hammerslaget, så hadde han nok blitt knivstokken til døde. Så denne soldaten, etter å bli slått i hodet med en hammer, forsvarte seg selv og skjøyd angriperen, som døde da i angrepet. Mm-hmm. Men NRKs vinkling, da fremstilles det, og mange ser jo kun overskrifter, så når man hører bare palestiner drept, så fremstilles det som om dette var en uskyldig palestiner som ble drept. Mm. Og dette regner vi kjenner igjen fra utallige vinklinger fra NRK, NTB og andre norske medier. Mm. Før vi går videre til neste, så vil jeg bare minne folk om at de kan sette de rette innstillingene på Facebook slik at de får med seg sendinger som dette. Så her får dere litt info om det, så skal vi straks snakke om hva som skjer med atomavtalen med Iran. Husk å følge med Israel for fred på Facebook. Når du liker, kommenterer og deler våre saker, vil israelernes argumenter bli mer synlige for familie og venner. Det er jo akkurat dette du vil. Her er et godt tips. Velg følgeinnstillinger. Du kan stille inn at saker fra MIF får høyere prioritet i nyhetsoppdateringen din. Og du kan skru på egne varsler om artikler,
videoer og direktesendinger. Med Israel for freds Facebook-side gir deg noe alle trenger, mer forståelse for Israel. I forrige uke meldte noen israelske medier at atomavtalen med Iran er skrinlagt, og det fikk nok mange i Israel til å puste lettet ut, og det ville vært en stor diplomatisk seier for Israel, men er det ønsket EU for eksempel fortsatt å få gjennom en avtale, og hva er det siste nå, Bjarte? Ja, som du nevner, så skrev israelske medier i forrige uke at det ikke blir noen ny atomavtale med Iran. En av hovedårsakene skal være det at USA krever at det internasjonale atomenergibyrået skal få lov til å overvåke det iranske atomprogrammet, mens Iran ikke ønsker det lenger, at atomenergibyrået skal være så tett på. Og dette er et krav fra USA. Og her har ikke USA og Iran klart å bli enige, og ifølge da israelske medier så skal det føre til at det ikke blir noen ny atomavtale mellom USA og Iran. Nå er jo ikke dette bekreftet fra noe offisielt hold, men det kommer jo noen utspill fra USAs utenriksminister denne uka her, der han uttalte at det ser ut som det blir vanskelig å få til en atomavtale, så det ser nok ut til at det... Ja, i hvert fall for øyeblikket ikke kommer til å bli noe avtale, og at den har sannsynligvis kommet til å bli skrinlagt. Ja, det blir spennende å se. Hvorfor er det israelerne frykter en atomavtale? Nei, det har ganske vært et ganske bredt politisk enighet i Israel om at den atomavtalen ikke er bra. Både politisk fra høyre til venstre siden, stort sett, har det vært enighet. Og er jo innenfor det israelske sikkerhetsestablemanget, har det jo vært stort sett enighet om at atomavtalen ikke er bra. Så det er jo klart at USA ønsker jo heller ikke at det skal bli noe iransk atomvåpen, men de mener jo at denne atomavtalen er den beste måten å forhindre det på. Israel på sin side mener at denne avtalen på ingen måte forhindrer Iran i å få atomvåpen. Og de har jo tidligere sagt at ingen avtale er bedre enn de avtalene som er logget på bordet. De gjenger blant annet på at sanksjonene mot Iran vil jo bli opphevet, som gjør at Iran vil få tilgang på store mengder penger. Vi kjenner til det er jo penger de bruker blant annet på å spre terror rundt omkring i Midtøsten. Og det vil jo styrke det iranske regimet. Så for Israel... Jeg vet hele tiden mot den avtalen og mener at den på ingen måte forhindrer en iransk atomvåpen. Vi skal også vise en annen film som vi har fått lage. Så det skal vi gjøre nå etter at vi er ferdige med deg, Bjarte. Så er det noe mer du vil si til seerne nå før vi runder av? Nei, det er bare å følge med på MIF.no, så kommer det stadig nye saker og artikler om Israel, og her er det mye spennende og viktig informasjon for meg, så jeg anbefaler alle å sjekke inn om daglig. Ja, det er bra og viktig. Også bli medlem, selvfølgelig. Absolutt. Det er bra. Tusen takk, Bjarte, for at du var med. Så kan du følge MIFs... Alle MIFs artikler og også alt det som Bjarte skriver og oppdaterer på mif.no. Men MIF er ikke bare .no, MIF er også .dk, .se og .is, fordi vi er ikke bare i Norge, vi er i Danmark, vi er i Sverige og vi er på Island. Og i Sverige så har vi en medarbeider som heter Kristina Toledano Åsbrink, og hun er en
guide i Israel, har bodd i Israel i ca. 40 år, veldig kunnskapsrik om Israel og israelsk politikk, israelsk samfunnsliv, og nå har hun for MIF, i samarbeid med en svensk TV-kanal, utarbeidet en serie med 14 kortfilmer der hun kommer med grunnleggende fakta om Israel. Kristina snakker et svensk som er lett også for nordmenn og danskere å forstå, og dette kommer til å være en veldig viktig informasjonspakke som da vil bli spredt både på Facebook og på YouTube. Og dette klippet som jeg straks skal vise dere, det ligger allerede på MIFs YouTube og på MIFs både norske og svenske og danske Facebook. Det ble publisert i går kveld. Så gå tilbake til det hvis du vil se det en gang til. Men nå kommer det altså Kristina Toledano Åsbrink om hva sionismen er. Vad är sionism? Sionism har ju blivit anklagat för att vara en väldigt massa olika saker. Så vi tänkte reda ut det här. Sionism är ju egentligen bara önskan för judar världen över att få återkomma till sitt eget land, vilket idag är Israel, och få bo där och bygga upp det här landet med sina bara händer faktiskt. En del har anklagat sionism för att vara kolonialism. Att judarna kommer tillbaka till landet och tar det från någon annan. Kolonialism vore verkligen inte ett korrekt sätt att beskriva sionism. För då har vi judar, ofta ifrån i början av 1800-talet, början på 1900-talet, som kommer tillbaka. Till sitt land och lämnar staden och börjar arbeta marken. Och det är ju ungefär så långt ifrån kolonialism som man verkligen kan komma. Kolonialism, det är ju ofta att man tar över något ifrån något och bestämmer över folket på plats. Alltså långt ifrån sionism. Är sionism rasism? Ja, om man ska lyssna på FN 1975 så genomfördes en resolution, den antogs faktiskt på samma dag som Kristallnatten tog plats många år tidigare i Tyskland. Och då ansåg man alltså att sionism var rasism. Den här resolutionen höll i sig ända fram till Sovjetunionens fall. Och hur kommer det sig då att man lyckades rösta igenom en sån här resolution? För sionism är verkligen inte rasism. Jo, det beror på att Sovjetunionen på den tiden, 1975 var det Sovjetunionen. De lobbade för det här väldigt starkt och fick med sig hela arabvärlden plus en hel del kommunistländer på den tiden. Det var ju två block, det sovjetiska blocket och USA kan man säga. Så det var nästan som, det var alltså en del i det kalla kriget. Och då lyckades man rösta igenom den här resolutionen, en skamfull resolution som dock inga demokratiska länder röstade för, utan det var de arabiska länderna och det var många kommunistländer som röstade för det här. Politisk sionism, eller vi börjar lite innan dess. Sionismen växer fram ur dåtidens Europa under 1800-talet när sekulariseringen av människor får större fart. Och inom de judiska olika grupperingarna så var man orolig för att folk, judar, blev sekulariserade och la sin religion bakom sig. Skillnaden mellan de religiösa och de sekulära judarna blev större och större. Då växte behovet fram av sionismen. Så det var det egentligen som var en av de första orsakerna. I slutet på 1800-talet har rasismen som ideologi tagit tag i Europa.
Och Theodor Herzl, som var journalist i slutet av 1800-talet, och han täckte en händelse, han bevakade, förlåt mig, en händelse i Frankrike där en kapten, Alfred Dreyfus, som var jude, men han var alltså kapten i den franska armén, anklagades på falska grunder, skulle det visa sig senare, för att vara spion i den franska armén. Och det var inte själva den händelsen som chockade Theodor Herzl, utan det var den antisionism som han bevittnade under rättegången. Död åt judarna. Och det var någonting som han aldrig hade upplevt innan. Och då insåg han för sig själv att vi judar, det spelar ingen roll hur mycket vi assimilerar oss eller hur mycket vi försöker bli en del av de olika länderna, Frankrike, det nya Tyskland etc. och så vidare. Så han är fadern till den politiska sionismen, det vill säga kampen om att få ett eget land, och i det här fallet, man pratade faktiskt från början om ett eget land, inte just kanske i Israel eller dåtidens område som kallades Palestina, utan bara ett eget land. Och förslag som Uganda kom upp till exempel under britternas ledning. Och det här var ett förslag som Herzl accepterade. Han tyckte att det är bättre än ingenting. Det här blev han starkt kritiserad för senare. Förslaget föll och en sionistisk rörelse tog fart i och med Herzl. Och man vände sig till britterna för att få återvända och få tillbaka det land man en gång hade förlorat, som judarna blev av med i en rad olika kolonialisatörer som tog landet för senast för 2000 år sedan. Uganda-förslaget lade man på hyllan så småningom och man tog sig an att återvända till Israel. Det hette inte Israel på den tiden, utan det var ett område i ottomanska imperiet som kallades för Palestina, Filistin. Och det var det. Det är det som är grunden till dagens sionism. Sen finns det en hel rad andra typer av sionism, men det är den politiska sionismen som vi kan säga att Israel idag står för judar att återvända till sitt eget land. Och jag måste poängtera att de återvänder, de tar det inte från någon annan.